just a small town girl, living in a lonely world. She took the midnight train going anywhere. A singer in a smoking room, the smell of wine and cheap perfume. For a smile, you can stand the night. It goes on. Damn. Jo. Hva heter du også? Ole Alexander heter jeg. Hei, Ole Alexander. Hei. Jeg synes du var helt jævla rå, jeg. Tusen hjertelig takk. Tusen takk. Og så hørte jeg et par av de... Nå var det veldig mye som var der oppe, men et par av de som er enda en etasje over. Ja. Et par av de traff ikke hver gang. Ja. Men til tross for det, så synes jeg det var en... Jeg synes det var en veldig bra opptreden, så man skal sitte her og gi noe kritikk, og jeg har egentlig ikke mye kritikk å gi. Mitt dilemma med deg nå, for at du synger veldig bra, så dette er veldig bra. Tusen takk for det. Det du viser er innenfor et... smalt felt egentlig som er likt hele veien, så det gir ikke nok informasjon for meg til å se andre aspekter av din stemme. Masse lykke til videre. Tusen hjertelig takk dere. Tusen takk.